Medic. I'm gonna kill. What? Hva skjedde med alle de kulene? Går de ikke så langt? Der inne var en fisering der, faen altså. Send us here. Oi, one day, baby, we'll, oh baby, we'll control the day. Oh,
tyngste magasinet jeg har sett. Da. Trodde jeg ble sprang. Fortsetter å løpe over der. Nei. Anna! Spiller irriterer meg. Daro, babau. Barbauze. Kan det her gå da? I ain't got time for you, baby. But it is today. Either you're mine or you're on it. You have your man, sweet baby.
Kødder du med meg? Kødder du med meg? Fy faen, ass. Ja, da.